er viktig at utrykningskjøretøy kommer fort frem, fordi mange av våre oppdrag er tidskritiske. Vi er avhengig av å kjøre fort for å få løst oppdraget på en trygg og forsvarlig måte. En typisk feil som en bilist gjør er å bråbremse i panikk nesten. Det som er viktig med utrykning, det er at vi som kjører utrykningsetatene kommer frem til et sted der det er behov for oss på en trygg og sikker måte. Hvis du ser i speilen din nå, så får vi noe utrykning bak oss her. Hva gjør jeg? Utfordringer som vi møter i trafikken ved utrykningskjøretøy på landevei, det er at bilistene ikke ser oss. Og da må vi gjøre det vi kan for å få kontakt med bilistene. Og det gjør vi ved bruk av blålys og sirene. Da setter vi på blått. Nå har jeg hatt en bil foran her. Prøver å kontakte henne med lyshornene mine. Han ser meg ikke, da prøver jeg sirena. Daniel, hvis du ser i speilet nå, så vil du oppdage at du har utrykning bak deg. Hva gjør jeg? Hvis du setter på blinklyset ditt til høyre nå, så forteller du at du har sett den, og vi samarbeider med den. Da fikk jeg signal. Der har han sett meg. Trenger ikke noe mer sirene her nå. Og så fort vi har kommet gjennom svingen, og det er oversiktlig, så legger du deg litt ut på høyre kant, og senker farten og hjelper den fram. Skal vi finne en åpning etter svingen her. Han gjør det han kan for å hjelpe meg og samarbeide den nå. Ja, bilen foran valgte å bråbremse, og da hadde jo ikke vi noe valg heller. Nei. Det som bilistene gjør feil, det er at de bråbremser. Skaper farlige situasjoner på den måten. Og de gir oss ikke fri vei, det vil si de legger seg ikke ut, eller de bremser i sving eller foran bakketopp, som gjør at det blir veldig utfordrende for oss å komme forbi. Vi ønsker at bilistene skal gi oss fri vei på den måten at de for det første gir oss et blinklys for å si fra at de har sett oss, og dernest kommer seg gjennom svingen eller over bakketoppen, eller om nødvendig stanse, hvis det er det som gir oss fri vei. Sånn, da kan vi senke farten vår. Da er det klart, da går vi. Flott, veldig bra. Det ser du også at møtene blinker og la seg ut, så da får jo utrykningssjåføren beskjed om at både vi og møtene hjelper. Når bilistene møter motgående utrykning, så ønsker vi for det første at de signaliserer at de har sett oss med blinklyset sitt. De legger seg litt ut og kanskje senker farten, ser etter løsninger for hvordan de kan gi oss fri vei. Bilistene har faktisk anledning til å bryte fartsgrensa for å gi oss fri vei, selvfølgelig innenfor gitte rammer. Og de har også anledning til å kjøre på rødt lys for å komme seg ut av krysset for å gi oss fri vei.